Det var tøft. Altså, god kamp i målbildet. Fikk jeg spill? Kanskje? Vi skal ikke kjære. To. To er. Kan bli spinnet da. Yeah.
Posteremo! Bra, Matteo! Emma! Emma!
Kalla, ligg lite bak, Emma. Vi är rast i torgen. Enter! Björk! Inte med någon stress! Ta med den boll! Okej, jag kommer in där lite. Emma, det är också det då. Han kommer, bra, vår gulla för. Men Emma, vad har du inte igen? Du måste ha en gång. Det är så lätt, det är så lätt, det är så lätt, det är så lätt. Tina, Lundan.
bra! Bra! Maren må bytte, Ole! Maren må bytte! Maren trenger seg bare litt pelsen. Maren, jenter! Kom! Tora, kan du prøve om å si ja eller nei? Kom, Lisa! Kjør! Elise! Ja! Ja! Bra, jente! Bra, jente! Bra, jente! Bra, jente! Bra, jente! Bra, jente! Ref! Nei! Maren! Tora! Nei, Mathia! Sikre, Lisa! Nei, Mathia!
bara med en. Ja, men stötta, stötta. Bra där, Mattia. Bra, Natalia. Se, har han med meg noen? Hvis ikke, så er det bare å... Men rone litt. Det er nesten at hvis vi gjør det riktig, så kan vi nesten bare trille på en under keeperen. Det handler om at vi kanskje skal bruke litt mye kraft. Når vi er 16, så må vi jo bruke litt kraft. For det må vi skyte fra 16. Vi har god posisjon. Men vi gjør det vi snakker om. Det er viktig. Men fortsatt enda hjelper. Spille støtte. Slå neste tostning. Åpne blikket. Ja. Och då
Natalia, hvis nå ble det sånn at du kastet til Mathea og er oppe, da burde du kanskje sett på andre. For der ble det veldig åpent da. Da trekket de hit, og så ble det åpent der. Så det du som hadde galt var en gang. Men Mathea må ta deg som er stopp i gangen. Vi står så, og da bruker du lang tid. Så der, som er klar, tar du på seg, så det med. Men vi har bedre tid enn vi tror. Vi har bedre tid enn vi tror. Så ikke stress. Ikke stress. Men det gjelder å bruke riktig. Altså bruke på riktig ting. For eksempel hvis du har god tid, ikke bruk lang tid på andre valg. Ta ned valget. Se hvor du skal spille. Ikke sånn at du ser hverandre valg. Nei, men jeg synes det har vært så mye bra her at det bare fortsatt å gjøre noe. Vi har gjort det vi snakket om, og det er dere snakket om, og dere som snakket om. Ja. Og dere som så dere selv, og det er det viktigste. Hvis dere kan se ting som ting selv, så er det det beste. Spille ball, spille ball, bare spille ball. Lise, du kan gjøre det. Jeg tar det. Jeg tar det. Er vi klar? Ja! Ja! Ja, det er Lise! Ha det! Gå i Lise!
Lise, når du går på overlapp, skrik samtidig. Som jeg kommer. Jeg kommer. Yeah.
Emma! Emma! Emma, ja, da. Hvor lenge er det igjen nå? Var det greit, Tora? Tora? Var det greit? Fitta litt med barna, kom litt. Jeg stod jo under med vårt blei. Det er jo sånn, det er jo sju. Det er sånn, du skal gjerne stå i stedet for. Det har jeg opplevd. Flokke nå! Du skal bare sni derover. Nå. Her er jeg super. Bra, Alexandra! Come on.
mål! Mot mål! Bara den mål! Bara den mål! Oj! Nej! Yeah.
Du har ikke fået den op, eller hvad? Nej, jeg har glemt den. Jeg lader bare min telefon. Ref! Ja, det kan jeg ikke. Ref! Jeg har ikke fået den, men jeg kan få. Det er noget. Hvad? Ja, okay, godt nok. Så vi siger en kamp. Skyggen, kan jeg fortælle dig. Minuter igjen, da. Hold et trekk opp igjen!
dere, hvem som har de to grønne på midten her nå? Skal du være her, Karoline? Vis opp i nummer 19. Karoline, du ligger litt ned på riktig side, så vi kan ha på ballen over på... Det er jo det.
det er så enkelt å ha det. Ja, vel! Kjære, vi sa jo!